Ja, spørsmålet mitt går til kunnskapsministeren. 15. desember i fjor fremla Tidsbrukutvalget sin rapport med en serie anbefalinger om tiltak som kan bidra til at skolen og lærerne kan bruke mer av sin tid på sin hovedoppgave, kunnskapsoppdraget. Kunnskapsministeren lovet den gang å gjennomgå forslagene og komme tilbake med tiltak for å bedre tidsbruken i skolen. Hva slags endringer kan norske lærere og skoleledere forvente seg fra kommende skoleår som kan bidra til at mer tid kan brukes sammen med elevene og til undervisning? Statsråd Kristin Halvorsen. Tidsbrukutvalget ble mottatt av meg den 15. desember i 2009. Det var et viktig arbeid som ble gjort, som har vært etterlyst fra Skole-Norge når det gjelder å komme med klare anbefalinger om hvordan man kan rydde i det som er den viktigste ressursen i skolen, nemlig lærernes tidsbruk. Det er jo det vi snakker om. Og det kom en rekke tiltak, 90 tiltak. Noen rettet mot statlig nivå, mye rettet mot skoleeier og mye rettet mot selve skolenivået. Og den viser at det er en unison enighet i Skole-Norge om at vi må prøve å få rydde sånn at lærerne kan bruke tida på det som er deres kjerneoppgave, nemlig å forberede til læring, jobbe med læring og vurdere læring og gi gode tilbakemeldinger. Derfor så har jeg bestemt meg for å legge fram ikke den mest omfangsrike stortingsmeldingen Stortinget har fått, men en stortingsmelding om Tidsbrukutvalgets innstilling. Den kommer før sommeren. Den går gjennom de rådene som Tidsbrukutvalget kommer med til oss som driver med kunnskapspolitikk på riksplan, men også de som gis til skoleeier og på skolenivå, fordi jeg ønsker at vi, regjering og storting, skal være oss bevisst tidsbruken og forslaget som vi kommer med. Fordi det er ofte sånn at vi kan komme på gode ideer som vi ikke er klar over hvor mye tid kan ta lokalt. At den samme oppfordringen går til skoleeiere og til skoler. Og sånn ønsker jeg at vi skal følge systematisk opp de anbefalingene som kommer. Men siden det er 90 forslag, skal jeg gjerne komme tilbake til i denne lille, effektive, men viktige meldingen, for å rett og slett utkvittere noe av det som er etterspurt intenst fra både lærere og skoleeiere og rektorer. Representanten Aspaker til oppfølging. Ja, det er jo nektelig sånn at mange mener at skolen skal være i det godes tjeneste. Og det Tidsbrukutvalget pekte jo på alle disse handlingsplanene, og jeg tror jeg må være så ærlig å si at jeg kanskje også bidrar til noen av de handlingsplanene som summen av dem er sånn at skolen er i ferd med å knekke ryggen i forhold til sitt egentlige oppdrag. Så her blir det på en måte viktig å rydde bort det som skolen da ikke skal ta seg av, men ikke på en sånn måte at det ikke er viktig at disse tingene både debatteres i samfunnet, men jeg tror også at foreldrene her er veldig viktige i forhold til alt det gode skolen skal gjøre, men som jeg tror at fritida og familien også må være en del av. Så jeg synes det er positivt at statsråden nå sier at hun vil komme til Stortinget med en stortingsmelding, men jeg har da følgende oppfølgingsspørsmål. Er det også da en drøfting der i forhold til hva familien og det samfunnet utenfor skal bidra med i forhold til alle de oppgavene som skolen da er lesset på i dag? Statsråd Halvorsen. Den holder seg egentlig ganske strengt til det som er utkvittering av anbefalinger fra Tidsbrukutvalget, og det er veldig fristende å dra inn flere typer problemstillinger, fordi at en ting er jo nå hva er foreldrenes ansvar. En annen ting er jo at det er klart at skolen, fordi den er en arena som samler alle barn, er fristende å bruke som en postkasse for alle gode intensjoner i et samfunn, og det finnes jo ikke noen handlingsplan på noe område som ikke er viktig. Men en tilnærming til det, som Tidsbrukutvalget også tar opp, det er at man kan godt tenke seg for eksempel, la oss si på et helseområde, eller det dreier seg om kosthold, eller råd på andre områder, at det er viktig at skolebarn får det. Men man skal ikke legge det som en oppgave på toppen av alle de oppgavene lærerne har fra før. La oss da se om ikke andre typer yrkesgrupper, helsesøsterfunksjon for eksempel, andre typer yrkesgrupper, i tillegg til det som er foreldreansvaret, kan komme inn og gjøre noe av den typen arbeid. Så mitt håp er jo at vi kan klare å få en rimelig brei enighet i Stortinget om dette, fordi det kommer aldri initiativer til handlingsplaner som ikke er viktige, og derfor kommer det til å liksom kreve litt felles holdning også for å si nei til noen handlingsplaner, og det håper jeg kan komme ut av det.
Ja, jeg hører hva statsråden sier, men jeg tror det er viktig at en sånn stortingsmelding da også sier noe om hvordan man skal ivareta de oppgavene som skolen ikke skal. Hvis ikke så er jeg redd for at denne sal på nytt kommer til å mene at oppgavene er så viktige at man på nytt kommer til å si at men skolen må likevel prøve å få løst også disse tingene. Men ledelse på alle nivåer er jo et av disse sentrale spørsmålene knyttet til Tidsbrukutvalget. Og jeg tror vel ledelse var vel overskriften i svært mange aviser etter at Kolle Grøndahl hadde presentert utvalgsinnstillingen. Og jeg blir jo litt sånn bekymret hvis at det skal komme en stortingsmelding til sommeren, så kanskje skal vi behandle i Stortinget til høsten, og så går det på en måte et nytt skoleår. Er det ingen av tiltakene fra Tidsbrukutvalget som er av en sånn karakter at man sier at det setter vi simpelthen i gang med, for at det er så bred enighet om viktigheten av dem, at man ikke trenger liksom å sløse bort et nytt skoleår på å avklare det som Stortinget nærmest mener er en selvfølgelighet. Statsråd Halvorsen. Jo, og det er ingen grunn til å vente på en stortingsmelding heller, eller at Stortinget skal behandle det. Det ligger veldig mange gode forslag i Tidsbrukutvalget som man bare kan sette i gang med en eneste gang, og det kan man, og det vet jeg er gjort også. Og de tingene som dreier seg om ledelse, der er vi for eksempel, har vi jo satt et mye større fokus på hva vi kan gjøre for å ruste opp rektorer og gi tilbud om opplæring til dem. Klasseledelse er en annen del av det. Det starter med ny lærerutdanning til høsten. Så min intensjon med å legge fram en sånn stortingsmelding, det er egentlig at Stortinget og vi sentralt også skal være opptatt av tidsbruken i skolen, og backe på den måten vi kan gjøre. Jeg har innført en tidstest i forhold til forslag som vi ønsker å komme med, for å bevisstgjøre oss på det som er den viktigste ressursen i skolen, lærerens tid. Og mange ting kommer til å komme, er i gang allerede, og kommer til å komme i gang kjapt. Så jeg ser egentlig frem til at Stortinget skal kunne gi ryggdekning for prioriteringer i skolen.